Ja, nå skal vi se litt grann på databaser. Dette skal være da en generell introduksjon til databaser med litt grann begrep og sånne ting, så vi skal se igjennom. Sånn. Dette her er også informasjon- og kommunikasjonsteknologi. Introduksjon til databaser. Sånn, litt hva en database, det DBMS, database management system, og litt om databasehistorie, datamodeller, databasetyper. Relasjonsdatabaser og litt databasemodellering. Ja, ulike databaser. Her kan man se litt på manuelle. Det er sånn som vi kjenner før. Telefonkatalog finnes det egentlig ikke lenger. Man gjør jo det, men man er online. Arkiv, bibliotek, kartotek på et bibliotek. Men disse her manuelle databasene, de forsvinner jo bare. De blir elektroniske og blir tatt over av det vi forbinder med som database, eller dette skal holde. Så har vi det med filbasert system. Sant? Det er noe database der. Det kan være lagret som Word, Excel, kommaseparerte verdifiler. Det kan være organisert i mappe eller sånt. Så det er rett og slett et filbasert system. Og så har vi samling av data. Sant? Folkeregister. Sant? Studenter ved HVL ligger i database. Datasamlinger. Og historiske data i et prosesskontrollsystem kan ligge i en database. Og i disse tilfellene kan de bli såpass store at det kan hende det spesielle big data-databaser som blir brukt der. Dette her skal se på relasjonsdatabaser, der data forholder seg til hverandre i en eller flere relasjoner eller tabeller som en gjerne kan bruke navnet på det. Og så har vi for eksempel brukerdata for Google og Facebook, her litt sånn ropetegn, det stiller vel litt krav til datasikkerhet, sant? Det er vel sånn at det er alltid noen data som kommer på avveie og sånt, og det er stor ståheie og sånt noe, for sikkerhet. Brukerdata her, alt det kanskje ligger inne, kan være litt kjedelig, at noen hijacker kontoene dine på for eksempel disse to da, det kan gjøre mye skade. Ja, så har vi dette med databasemanagementsystem. Det er et program som gjør det mulig å vedlikeholde en database, jobbe med en database. Så man kan opprette database, lagre data og holde data konsistente, ikke minst viktig. Det her med spørringer, altså for å bruke databasen, få ut informasjon fra databasen, og det med sikkerhet, brukertilgang og backup, altså kundedata og sånne ting, viktig, og så oppdatering av data. Og så kan det være så vidt prikk nedover her. Databasesystem, opprette, samle, endre, slette data, prosessering av spørringer, SQL, SQL, SQL heter det. Det er minnehåndtering i et datasystem, samtidig så er det dataen må nå holde en plass, og så må det gå i et langtidslager. Her tegner en disk, det er noe stort sett det egentlig ligger på. Og så er det transaksjonshåndtering, transaksjoner. Det er litt sånn spesielt, for det er egentlig sånn, når du prosesserer disse her datene, og så før de går ned her, så må du sitte for at det er konsistente data, sånn at du ikke lagrer noe ned i her, så er det sånn halvferdig. Og det gjør det med transaksjoner, så er det transaksjonshåndtering. Og så her er et typisk databasesystem. Dette begrepet kommer litt tilbake, dette er krudd begrepet. Ja, forenklet. Sant? Vi har databasesystemet ligger her, så har vi brukere, vi har applikasjoner, det kan være program, eller frontend, eller et eller annet som du jobber med, det kan være program i C-Sharp, eller Java, eller noen som kan lage noe som kan jobbe mot en database. Og så har vi software for å programmere queries, SQL-språket her, det er det en database kan, og det står også program her. Men fordi at disse her databasene, nå snakker vi om relasjonsdatabaser, kan man også hette store procedures. Altså det kan ligge små snutter inn i disse databasene som kan gjøre litt med dataene dine. Og så er det her software, altså, eller deler som aksesserer disse her dataene. Og her er det to typer data, metadata og data. Disse her dataene, det er dataene, og metadata, det blir begrepet blir brukt om noe som beskriver de ekte dataene.
Sant, altså data, det kan være tall og tegn og sånt, men de har kanskje et navn, disse tallene og tegnene. For eksempel det at hvis vi lagrer unna kontoinnholdet til alle, så kan det være greit at det er nok som sier at ja, ja, ok, det er dataen som ligger her, det er faktisk innholdet på en konto. Disse her er tatt ifra denne her boka her. Denne her er en ganske grei bok på engelsk da, for databasen. Så er det delt opp disse her databasearkitekturen i tre lag. Eksterne lag for brukere, et konseptuelt eller logisk lag og et fysisk lag. Og så er dataen her. Så det er lag nedover her, og det er oversettingen mellom disse her lagene. Sånn, her hører der er entity relationship modell, altså entity, ja, det er skal vi si, det er data som ligger i data, og relationship er hvordan forholder disse dataene til andre data som ligger i databasen. ER, entity relationship. Og på toppen, SQL, sant, det er det databasen kan. Og så har du fysiske detaljer for datene, det er bits og bytes nede her. Og så se hva formålet er. Sant? Altså det er abstrahering oppover her, så vi ser. Det blir mer og mer abstrakt oppover her. Sånn til han som bruker dette, han trenger ikke vite hvor dette her er lagret, om det ligger der, eller sånt nok så der. Altså det er egentlig abstrahering oppover. Og data uavhengig, som jeg sa, sant? Logisk uavhengig, datamodeller, så kan du endre datamodeller uten å endre intern datastrukturer. Det er jo kjedelig hvis du har tenkt å endre noe, og så må du endre rubbel og bit. Ja da, vi endrer strukturen, og da må de dataene flytte seg dit, og de dit, og sånt noe. Det er disse metadataene som egentlig håndterer dette her. Og så hvis du nå endrer de fysiske forutsetningene, vi flytter faktisk dataene rundt, så er det kjedelig det at du må endre alt dette her oppi her, da, for at han som bruker dette her finner det igjen, eller kan jobbe med dette her. Ja, og så er det roller i forbindelse med data her. Det kan være, altså flytter meg vekk igjen, databaseadministrator. Altså en som egentlig holder orden på å jobbe med denne her, disse her databasene. Sånn, backup, veldig viktig. Tapte data, det kan være katastrofalt. Fysisk vedlikehold av dette her systemet. Og hvem skal slippe til dette her, og så videre. Det kan være mange ting. Databasedesigner, han da designer dette her, som heter Entity Relationship Modell, altså han sier at ja, de dataene skal ligge der, de skal forholde seg til disse dataene her. Det er tabeller vi gjerne snakker om, og det kaller vi relasjoner. Tabell er en relasjon. Hvor de skal forholde seg til hverandre. Vi går ikke inn i detaljene her, og så har vi en sluttbruker. Hva gjør han? Jo, da disse her oppe her, de har rigget til databasen, så en flott database, har et system. Vi har laget til dataene. Og så det han skal bruke, han må få inn noe data, han må hente det ut igjen, og han må bearbeide data, endre data, så han legger inn nytt, rette noe. Hvis det, ja, det kan være priser i en sånn database, du har oversikt over hva varen din koster, og det skal vi oppdatere priser og så videre. Og så har vi databaseprogrammerer, de som programmerer mot databasene, SQL, språket, det er det som databasen forstår. High level language, høgnivå programmering, C#, Java eller andre høgnivå Python, hva som kan aksessere disse dataene her. De er program der, men husk på at SQL-databasene kan være SQL-språket, så det som høgnivåspråket gjør er å lage SQL-statement eller commands, og så sender det inn til databasen og får tilbake en tabell, en relasjon. Det får tilbake en relasjon med det de egentlig er interessert i. Eller kvittering på at de har fått lagt inn ting. Den type ting da. For det er bare det han kan. Og så er det også dette med presentasjon av data. En database leverer en tabell, altså det er noe rad og noe kolonn, og der står det noe inne i disse her, og det kan jo være andre måter å presentere for en sluttbruker, så er noe bedre enn det. Så her er en del roller i dette her. Det kan jo være litt sånn glidende overgang med dette her. Nøkkelpersonen her er databasedesignerne, for noen av disse databasene blir veldig svære, disse her databasemodellene, entity relationship modellene, så gjerne de tenger så firkanter med streker imellom, de dataene der forholdes til de, og så videre.
Det kan være veldig komplisert. Og en dårlig modell, ja, det kan bli problematisk senere. Også med å holde integritet i databasen. Eller si hvis det er data i to relasjoner eller to tabeller som avhenger av hverandre, og må være på et visst formål, og en dårlig design av databasen, så er det sånn det at den ene var avhengig av noe i den, og der var ikke det nødvendig at det var noe i den, eller at det var på den formen det skulle være, og så blir det rot i data. Så her ligger en nøkkel til det her. Og databaseprogrammerere, sant, de interfacer sluttbrukeren egentlig, lager flott fronten, brukergrensesnitt, så veldig fint å forholde seg til å legge inn data. Ja. Litt om databasen, her står det ganske mye, jeg har tatt lite grann fra Wikipedia, så en kan, sant? Hva gjør databaseadministratoren? Og så være litt mer, sant? Hvem som er bruken, håndterer feil, sant? Oppdateringer, sant? Ytelse, det kan hende om å endre seg litt etter hvert som tida går, og så dette med fysisk løk, og det står det prikk ned i her. Dette kan de lese selv. Så er det klassifisering av databaser. Det har nå endret seg. Antall brukere ved enkelbrukerdatabase, det er en som kan bruke den til hver tid, og så flerbrukerdatabase, mange kan bruke den samtidig, og det er jo det som er egentlig aktuelt. Og så er det plasseringene sentralisert, alle dataene ligger for eksempel i et datacenter. Det kan være distribuert etter dataene, og det er en del av den der trelagsdelingen med hvor det fysisk ligger dataene. Men det ligger nå spredt rundt omkring i verden her. Og det kan være ulike grunner til at det gjør det. Så de er sentraliserte og distribuerte, og så er det datamodellene. Det er relasjonsmodell, relasjonsdatabase, SQL-databaser, så en sier det er noe den jobber. Men det er ulike typer modeller, så en kan se litt her. Sant? Vi har den hierarkiske modellen tegnet, sånn som dette her. Sant? Altså, vi har en parent her, har en par childs, så en sier da. Og så ligger det flere nedover, og så går når det nedover her, kanskje til det absolutt. Så har vi nettverksmodell, sant? Der har vi at disse her relasjonene, sant? Her går det bare opp og ned, men her kan de gå på tvers av hverandre, så indikert den her røde sirkel her. Så nettverk, og disse her krysser kan jo gå derifra, det kan være flere og så litt sånn. Og så har vi relasjonsmodell, sant? Og det er hvor forholdet dataene og entitetene, det er egentlig en rad i denne her databasen, relasjonen, hvor forholdet den til andre sånne entiteter i relasjoner. Altså i prinsippet hvordan forholdet tabeller seg til hverandre, for å si det på den måten. Det er altså en tabelle, en relasjon, det er det heter dette her, og det er en relasjonsdatabase med entiteter, og hvor det forholder seg til hverandre. Og den relasjonsmodellen, den er litt gammel, det er en som heter COD, som jobber hos IBM, International Business Machine, som lager en del regler for dette her. Du ser, det var liksom hvor databasen skal være oppbygd, sant? Og nå kan du se, det er litt gammelt, 69, det begynner å bli veldig lenge siden. Og det var han som begynte der i 69, og baserte det på mengdelære, altså set theory, som det heter på flott nynorsk. Og da skal all informasjon skal lagres i tabeller. Og tabeller, det er sånn som, hvis de ser på en tabell, det kan være flere navn på dette. De har kolonner, og de har rader, og de har felt. Og felt i midten, det er kryssningspunktet i en kolonne og en rad. Og så er det der, en sier at ja, og så skal vi håndtere disse her dataene, så vi får lagt inn nye, vi må slette og opprette og like oss med dette her og enter ut. Og så skal de håndteres da av et spesielt språk, SQL, som vi gjerne sier norsk, men det er SQL som en skal si. Structure, Query Language, og Query står på spørrespråk. Strukturert spørrespråk. Men jeg kan gjøre litt mer enn å spørre et informasjon, man kan også legge inn. Ja. Så er det disse her relasjonsdatabasene med hva moduler som ligger inne i disse her relasjonsdatabasene. Så en del av dette databasemanagementsystemet, eller den der trelagsstrukturen som vi hadde, sant? Vi har DDL, Data Definition Language, lage databasestrukturer, tabeller og indekser, lage metadata, egentlig. Data Manipulation Language, legge til, endre og slette data i databasetabeller.
metadata, data, metadata, så jeg vet ikke om jeg sa det, data som beskriver data, sånn. Og så har vi data control language, det håndterer disse transaksjonene, og det er litt sånn spesielt, commit og rollback, altså transaksjoner er egentlig sånn det at du gjør masse endringer på data, og det blir lagret i minnet. Eller det kan for så vidt lagre på et disk, men det ligger ikke egentlig i fysisk databasen enda, før du kjører commit. Sant? Og hvis du da driver og jobber med databasen, og det går noe feil, og hvis du da fortsetter, så blir det feil i dataen. Inkonsistent i dataen, når du ødelegger databasen din, så kan du kjøre noe som heter rollback. Og da ruller den helt opp igjen til der du begynte. Og da er det noen nøkkel som heter begin transaction. Nå skal jeg begynne med alle disse omfattende instruksjonene mine. Og så kommer jeg ned, og dette gikk bra helt på slutten, så sier jeg, ja, men alt gikk bra, kom hit. Får det ned i databasen og lager det og får ut på tape på sikt, og at her er sånn det skal være. Det skal alltid være sånn. Og så har vi det her med query language, QL, og det er det structure her, spørring. Kjør spørring mot databasen for å hente ut informasjon og legge inn, og så videre. Sånn, det er, altså query language, det gjør man, men det holder noe til oppi her, da, DML, da, oppi her, hvis du ser sånn på det. Så dette her er noen begreper, det vil si tre bokstav forkortelser, TBF-er, fine greier. Data manipulation language, data control language og query language, og så har vi structure på det i forhånd, på disse her. Ja, det er jo alt som utgjør dette her, er jo SQL totalt, sant, og query language er dette der, på query, så er det egentlig spørringene, så vi spør og spør. Men SQL håndterer jo alt dette. Ja. Ja. Nå skal vi se. Relasjonsdatabase, krav til sånne relasjonsdatabase. Alle data representeres i tabeller, programmering i høgnivå, språk, SQL støtter da, innebygde optimalisering, relasjonsprosering, mengdebasert, backup under støtte, roller, rettigheter, lokaler, fjerntilgang og distribuert, og ja, i hele tatt til krav. Og relasjonsdatabaser, typisk bruk, e-handel. Nå er det en sanning med modifikasjoner for disse her svære varehuser som Amazon og Alibaba. Alibaba får vel Amazon til å se ut som en krambu. De krever kanskje litt annet enn relasjonsdatabaser. Ja, ERP-system som vi ser på Enterprise Resource Planning System, hvis de ser på automasjon, finanssystem, og så videre. Den der måtte jeg eventuelt slå opp igjen, for den er lenge siden jeg har brukt. Ikke bruk kompleks analyse, big data som vi snakket om, altså det, handel kan fort bli big data. Hurtig lagring, hurtig utvalg, 100 000 data i sekunder. Der er en som heter Mongo, Jumongo, Stebe, som er en dokumentdatabase, flink til sånt. System som ikke krever transaksjoner, og der datamodellene ikke ligger fast, men de er dynamiske etter behov, on the fly, og data som ikke er strukturerte. Og så prikk, prikk, prikk. Men her er noe. Så er det dette her med entity relationship. En entity, dette her er noen definisjoner forskjellig fra andre objekt. Sant? Og disse her entityene, disse objekter, så egentlig er rad i en tabell. Og det er litt feil, for det er en rad i mange tabeller hvis du har flere. Men la oss se, hvis du nå forholder oss til bare en relasjon med en tabell, så er det en rad i den tabellen. Men egentlig så er en entitet den sammenstiller informasjon fra mange sånne relasjoner. Og de har attributter. Så har det disse egenskapene, properties, så kaller han gjerne attributter her. Ja. Sant? Og så er det sånn de kan forholde seg til disse her andre entiteter i databasen, det kommer lite grann tilbake. Sant? En entitet er entitetsnavn, attributter, her står litt hva det kan være, og så metoder, program som jobber på disse her. Her er en link som en går på, så, som ja, hvis en klikker på den, og så tar vi og lov på den, så står her egentlig litt mer. Dette her vil jo da være på nynorsk. Dette er engelsk. Og her står det litt. Denne her er ikke så verst sånn beskrivelse av dette her. Igjen, sant? Det er ikke så dumt å så bruke nettet. Så jeg sier, det har jo all informasjon på fingertuppene. Det må lære seg å søke da. Og gjerne på engelsk. Så det er ikke så lett å finne noe på norsk.
Ja, og så har vi dette her med entity, sterke og svake entiteter, strong entity, weak entity og good entity. Sant? Uavhengig av andre entiteter, så det er litt sånn eksempel. Sant? Du trenger, du kan ha et hjul uten å ha en bil. Sant? Du kan få så vidt en bil uten hjul også, men den fungerer jo da, så vidt ikke. Så er det en weaken, sant? Så er det avhengig av andre entiteter. Sant? Har du et rom, så trenger du en bygning, og du kunne se på bilen også, og så er du good entity. Entitet som alle er svært mange entiteter avhengig av. I en database av personer vil alle entiteter være avhengig av personen. Den personen som egentlig er den entiteten her som ligger i den der tabellen her. Sant? Altså, hvis det er ting som ikke er avhengig, altså vi har en database over personer eller et eller annet. Så. Hvis vi har noe i databasen, du ikke peker noe tilbake av den personen da. Ja, altså hva skal vi med den hvis det er den personen vi beskriver? Sant? Altså, det er omtrent sånn at ja, vi har en person, han har brunt hår, og så har vi en annen plass her at fisken svømmer i vattnet. Ja, ok, greit. Men han har ikke så veldig mye der. Det er jo en entitet som vi egentlig ikke trenger. Ja, det var good. Og så er det ER-modellering. Sant? Vi har dette med person som vi sa, vi får noen etterfødsel, navn på mora og kjønn. Og så er det en metode. Og det kan være for eksempel en metode, en stor procedure som ligger der som kalkulerer hvor gammel han er. Og det kan være fornuftig å ha det på den måten der, for at vi har fødseldagen, og vi klarer å lese ut hva er datoen nå, og så kan vi regne ut hva er alderen, og vi kunne også med en sånn den, kunne vi gi sånn, hei hei, han bursdag i dag, nå må det passe på her. Ja, og da er relasjonen, det er en tabell, og attributtene, det er egenskaper, eller properties, sant? En egenskap, han er født en eller annen gang. Den här personen här. Och så alla dessa här attributtarna och dessa här sakerna, det förhålls till denna personentiteten. Och igen, så säger vi lägger inte något in i den här databasen, det inte förhålls till det här. Och så har vi någon här. Då, sant? Mail, man och kvinna, Kari och sånt. Ja, vi har Per Nordman och Kari Nordman och Vessel Kari Nordman och Vessel Per Nordman. Och då har vi några föräldrapar och några avkom her. Og så har vi puttet på noen fødselsdata her. Og så er det relasjonene her. Det her vi begynner å ha relasjoner mellom disse her entitetene i relasjonen her. Og det kan jo være, men dette er jo bare for å beskrive dette her. Sant? Det blir fort veldig mange etter hvert kaotiske relasjoner. Og sant, Per og Kari, de er gift, så han, Per han er mann til Kari, og hun er kona. Og far og son, og mor og dotter, og sønn og mor, og så videre, og søster og bror, og det er relasjonene. Det er bare for å illustrere det her, hvordan de forholder seg til hverandre. Ja, nå er dette relasjonen innad i samme tabell. Det trenger ikke være det, da. Men totalen er det vi henter ut, og det er relasjoner. Så det var en gjennomgang av dette med lite grande begreper og sånt på dette her. Ja, så det var en introduksjon til databaser. Dette her var fort og gale, en del begreper. Og så er det sånn det at det finnes veldig mange databaser ute i verden her. Og de har litt forskjellige egenskaper, men disse her relasjonsdatabasene, nå sier jeg ofte SQL-databaser på det, men det er relasjonsdatabaser, og relasjon er en tabell, altså det er databaser, da kravet er at alle data ligger i, ikke i en tabell, men i tabell R.